Då kommer på igen. Amen, glory! Halleluja! Halleluja! Tack och lov, yes! Yes! Gutter, hvor skal vi her nå? Nå skal vi til Sotra! Amen! Sotra! Yeah. Meet up på Sotra! Halleluja! På utsiden av Bergen! Yes! Yes! Amen! Klokka! Fire! Fire på Sotra! På lørdagen! Lørdagen! Nå til lørdagen! Ja! Lørdagen! Siste gang du får se de guttene, for de stikker til Stavanger! Stavanger! Ja. Nå stikker vi, så nå gir vi alt siste vi har, så gir vi alt på Sotra! Amen! Yes, see you there! Halleluja! Og det er kjøpesenteret på Sotra, halleluja! Det heter Sator, tror jeg det Ja, Sotra kjøpesenter, klokka fire, der ved lekeplassen, der møtes vi! Ja. Amen! See you! Amen! Glory! Amen. Glory.